Ja, Dag Aril, nå har du sett på seg åringa og seg Nordlandshester. Hva sier du? Har de stelt bra med beina på dem siden sist vi så dem? Ja, en åring sånn, det var jo litt forskjellig å se. Det var jo det. Noe var rettelig bra, og noe det var kanskje litt mindre bra. Men det er ting det går an å gjøre noe med, er det. Altså, en åring så gikk toget godt. Det er ikke. Og det er kanskje litt magert på noe av skjemaet som jeg skrev på. Men åringene, nå at de var urolig og sånn, så er det vanskelig å se den eksakte, liksom, ekstremessige benstillingen. Men det legger jeg ikke så veldig mye vekt på heller. Jeg legger mest vekt på det å se hvordan aksene, som vi kaller det, i forhold til belastningspunkt i hoven, da. Det er det som er viktig, at den får belastninger i midten. Det jeg snakket om før, det kommer de aldri til. De kommer til å kalle meg for han i midten snart. For det jeg er veldig opptatt av, jeg vet bare at det funker å få belastninger i midten, og det vil si midten av leddet og sånn bort dette. Det er viktig, så hvis vi tar det, så noe bør vel rette oss så fort vi får det til på noen av dem. Noen var ikke så mye, det var liksom små nyanser. Hestene går barbeint, så er det jo litt sånn småavvik her og der. Det er ikke å unngå, sånn er det. Men bare pass på, så følg opp det litt. Og så var det noen som hadde litt balleforskyvninger. Kikket ikke på alle under. De som var litt for urolig, de let jeg bare borre, for ikke å stresse dem mer enn nødvendig. Det var nok at de bare borre her til å begynne med. Sånn er det jo. Men det med balleforskyvninger, det trenger nødvendigvis ikke å være noe problem. Det er det ikke. Men han bør følge opp høvelen så at den holder belastningen i midten. For de kan vri seg så mye mer og mye fortere enn om en hest ikke har, en fot ikke har balleforskyvning. Da. Så kan jeg at de må følges opp og verkes høvel litt oftere på dem som har balleforskyvning. Da. Men det er ikke noen defekt som sier at en hest med balleforskyvning har mer skade enn en hest. Altså, det er ikke, så balleforskyvning er egentlig ikke noe problem, så lenge du har belastning i midten der også. Det er det som gjelder der også. Ja, ellers så, og høveren dem er jo, det er jo bra hovedkvalitet. Ball, så ingen med dårlig høver, men forskjellige former på dem, det var det jo. Ja. Så det er bare å kleppe dem ut nå, så? Ja, ta og så rett dem først, og så flapper de. Ja, Jostein, nå er det en ny årgang med åringer og så noen nordlandshester. Ja. Det er litt alltid spennende å se noen nye årganger, er ikke det? Ja. Hva synes du om at det er? Det var kjempebra. Alle tre rasene, både kald og varm, og litt minst nordlandshesten. Ja. Ja. Med bevegelse og bare trav og skritt. Imponerer meg litt nordlandshesten. Gjør det? Sånn sett, ja. Den som så kjørte litt her, den var veldig travet fint da. Ja, ja. Så de må ta vare på dem som travar, ja. I stedet for å importere gotlandsrus. Ja. Bruker norske rasen. Var det noe som du, for andre hester, så var det noe du så som... Jeg så en, sikkert, der tror jeg en laus beinbit i en has på en blods da. Og så var det en kalvbosshest der begge testiklene var rotert. Ja. Men det kan ordne seg. Ja. For han sa jo ingenting når jeg var litt slem, men... Så, det kan ordne seg. Beinbinter, er det tid å ta dem nå og sjekke det? Ja, det kan vurdere om man skal ta det i høst da. Ja. Men når han allerede har fått en, så tror jeg hun godt har tatt den. Og så, så han restituerer seg før han blir slept på beit. Han ser ikke noen hevelse nå, så kan han vente til høsten med. Ja, for da det var, kommer det ofte etter første. Men det var en som har gått ut og leket seg med en kamerat. Og da blir det kanskje, det kommer de kanskje et halvår tidligere, eller om de har stått inn på boks og lite bevegelse, tror jeg. Ja, ja. For det er jo ikke å løse biter av svenske undersøkelser, så er det mest biter på dem som er født sent på året og slept rett ut. Mot dem som har stått på boks sammen med mor si en 2-3 måneder før de blir slept. For da er det, da er, kan du si, bevegelsen kontrollert, altså det er lite halvbevegelser, og så er fôrsatsen i orden med mineralnæring og sånt, hvis de har noe å si, men det, de tror det kanskje da. Ja.
Men har ikke det fasit på denne, altså? Nei, men kanskje at du har lov til å tro. Ja, ja. Ja, for det er forskjell på tidligfødde og senfødde når det gjelder forekomsten. Ser du det? Ja. Og når jeg begynte som dyrlege i 1970, da var det viskelandfraktur, det heter med løse biter. Og da var det kanskje 7% på varmblåsen. Og så var jeg svensk undersøkelse i 1995, og da kom opp til 20. Og nå er det 40. Oi. På varmblåsen. Og så har jeg gått ifra kode, gått til has, og nå er bakne. Og får du på bakne sukkerbitstore, da er det invalid. Da, er det invalid, da. Da forstår du, og det fant om når de begynner å rønke svensk varmblås som skulle til kåring, begynner de å ta med bakne. Så forstod de hvorfor at en helbror til en mange millioner ikke sprang, stod med 2000 kroner og travet dårlig all sin dag. For der var det sukkerbita oppe i bakne, ja. Og ikke noe visse oppe der. Men på kalblåsen der sorteres det ut med kåring, da, så du får ikke kåringsbrev med, hvis de har bita selv. Men varmblåsen den internasjonal, så det kan ikke legge oss bort i hvor amerikanerne og franskmenn gjør. Så hester som var hester som så her i dag og så fin ut. Jeg finner det, ja. Ja. Så det er bare så... Og for meg som har vært med på utstilling fra 70-tallet, og spesielt på blås da, og det lenge mye om, det ble en sløyfe på en ung hest blås da, men nå er det jo kandidater alt sånn. Ja. De er flott og oppfører seg fint da. Godt skritt og godt trav. Ja. Og godt stelt. Mm. Og uten at jeg skal legge meg bort i det ene årtun, så sitter jeg mye gode høver. Ja. Mm. Det må jeg si. Flott, da får jeg bare ønske en god sommer, alle sammen, både fire og to beinte. Ja, så bare fortsett. Ja, ja. Ja, og Arne, du er flink til å stille opp her og være med, og hva synes du om hesta i dag? Nei, første året jeg var med på her var jo i fjor da, og fine hesta da, og i år synes jeg også det er veldig fine hesta. Og det ser på temming og sånn, så tyder det på at folk begynner tidligere og tidligere, for de som var her nå, de var jo håndtert mye, to tømkjøringer veldig fint, og mange var jo sett for allerede. Mm. Så det er jo tydelig at det blir tidligere og tidligere. Når det gjelder denne tida nå da, fram mot beite, så tror jeg kanskje det er lurt å være veldig forsiktig med kjøring da, så den ikke er overbelastet om. Kjør mange korte turer. Ikke hånd borti noe bratte bakker eller noe sånt, selvfølgelig. Det er vel litt annet kernbore og sånt også, så vi må ta veldig hensyn til at det er en veldig ung hest den holder på med. Er det jo i dag noe så, som de herren her, noe som er så kjørbar og sånt, så er det kanskje lett å strekke turen litt for lang. For det går så lett og alt er harmonisk og fint. Så at den gjør det også, samtidig som at den passer på å hive på alt sikkerhetsutstyr som skal til. Fordi om hesten virker trygg og snill og grei, så kan den komme den dagen at den finner på at det her skal jeg kvitte med meg. Og da er det greit å være på forskudd. Ja. Så... Og jeg regner med at alle slipper sine åringer på bete, da, for det fortjener han virkelig. Godt bete, det er viktig. Ikke vent for lenge før de slipper, for da blir graset for langt. Slipp om når det er en 10-15 cm i graset, det er kanskje det beste som er åt unge hester. Ja. Så den kjører noen få turer, og så slipper den ut, og så gleder vi oss til å ta den inn til høsten og se dem igjen da, er det ikke så? Ja, det har vært opp til, så... Så nå blir jeg opptatt, og så er toåringen, ja. Nå på våren her, som ja. Vi så i høst. Da sier jeg takk for hjelpen i dag også. Var hyggelig. Ja, Gunnar, da har vi gått over åringa og nå tre nordlandshester. Ja. Hva kan du si om dem? Ja, de alle tomkjørte og veldig, veldig godt i gang. Det er jo litt rutinerte folk som er med her også, så de har jo vært med tidligere de fleste og sånn, men det er jo litt artig med disse nordlandshestene, det synes jeg og at det kanskje kan være en rekruttering til transporten, så det at de er med, det er jo veldig bra. Og oppi her så virker det som den er ivrig på dette her, så den hadde jo med tre stykker i dag, og det er jo trivelig. De andre så veldig greie ut, men folk hadde jobbet mye med dem, og så det så bra ut. Så de hadde gjort det du forventet til? Ja,
I alle fall det, bare den ikke blir for ivrig da, den kan nesten være litt av problemet, for det var jo mange som hadde hatt den I vognen alt og sånn, sånn at den ikke kjører for mye, men den jo snart, for om den ikke virker sånn I dag, så det jo snart våren her også, så den kan få slepp den bare ned. Det viktig, mener du? Det veldig viktig, ja. Veldig viktig. Da gleder vi oss som kommer av til høsten. Det gjør vi.